Hei, og velkommen tilbake, eller til den YouTube-kanalen her. Vi prøver å bygge bil av en røstholk av en E6-treie. Det er ikke så mye røst nå, utenom under, som du kan se på forrige video. Der venter vi på noen deler. Så i mellomtida så får vi få på grunning her, på resten av delen. Det innebærer da å få det her strøkent. Få bort alle sånne, jeg vet ikke om ni ser det, men alle sånne skøyter skal bort. Det her skal så bra ut. Sammen med den skøyten her. Bort på panseret. Grillrammer skal bli preface. Skjermen skal tilpasses. Jeg er litt usikker, men jeg tror jeg skal prøve å sette inn kuppe utlufting eller luftinntak på panseret. For det skal jo en annen maskinist ned her. Passesnittstert takvinge og speil. Veldig viktig. LTV, som er av ymse kvalitet. Skal skru sammen den og bare holde i luka, så at den passer bra der. Og så skal vi se det er sånn halvdårlig kvalitet. Vi får kjøre en runde i lakkboksen, se om en eller annen form, og så får vi rette den etter det. Men ja, så jeg venter på delet til det som skal gjøres under, så får jeg begynne med fangeragere her. Tror jeg. Enn du, Vera? Er du enig? Hæ? Maskot. Yes, da får vi bare begynne. Ja, så jeg sikkert så da på den timelapsen her, så prøvde jeg å skru fast av klossene her. Så når jeg får en tå, så skal jeg vise dere hvorfor jeg ikke får til det. Ringer var jævla billig. Så nesten ingenting. For 1500 eller 2000 kroner. Og nylakkert svart. Aldri montert. Det er sikkert en grunn til at den aldri har montert. Det var ikke bare. Fikk den virkelig så sånn det samme. Hva faen? Gjør det andre igjen. Skal vi se her. Fantastisk fabrikant. Når jalla stjerneskruer så er jeg med. Men vinkelen i den klossen her er jo så skarp at du får ikke til å skru med noe. Det er jo ikke plass til. Så jeg får ikke skrudd fast den her i øvelen på vingen. Og så er det kortere stjerneskruer som skal skru ned den i klossen. Og så skal klossen ned den i luka. Og så må jeg har ikke noen annen vinge, så jeg må bare få det sammen. Men jeg tror jeg må fære og kjøpe Umbraco skruer i morgen. Selv er det sikkert ikke noe, jeg vet ikke. God dag, tilbake igjen. Neste dag, mer slipping.
Slipper ned fangeren med maskin. Jeg er jo ujevn da, så det holder. Så skal jeg prøve å spakle på den, se hvordan den blir utrende. Så var jeg på Biltema og fikk de skruet av. Så vingen er på plass. Tenker jeg tar til alle luker og setter i et stativ. Så jeg finner ut hvor jeg skal legge spakkelen. Den blir sikkert på klossene og på vingen. Jeg kan ikke slipe den kanten her av klossen, for den er ikke tjukk nok til. Så må jeg legge på vingen der. Her så stikker vingen utom igjen. Så må jeg legge på klossen. Så er den jo flimmer. Den sitter fast. Tror du den her knekker? Går ikke så fort mer. Den her er bare å matte over. Speilet der er bare å matte over. Skjermen her er litt småtteri der. Skjermen er litt småtteri her da, som jeg sa, før videoen har avbrutt igjen, før telefonen var full. Men nå har jeg slettet den mye. Det tar jo sin tid da. Skjermen her må jeg bøye tøy litt på, for den passer jo ikke helt hatt. Det er jo veng. Og så må jeg få til en Ola for å få grillramme. Panseret, og så er det noe dumme ideer som du så på den timelapsen sikkert. Kuppepanseret er jo lenger, så inntaket til varmeplate er jo ikke sånn gitter. Det gitteret kom jeg på at jeg ville ha, så jeg hadde en delebil kuppe her for en stund siden. Så ble det hull i panseret. Nå var det å lim der, med karosserilim. Det er ikke tørska ennå. Men som jeg da så, jeg vet ikke hvor godt jeg så det på timelapsen, men jeg bruker sånn falsetang da, for å lage bulk i plata, sånn at du får, jeg prøvde på en bit her. Skal vi se. Klarer litt. Får en sånn knekk. Så når du da legger den andre biten oppå, så blir det da flush. Når det selvfølgelig er renslipet og sånn. Så jeg slipper rent, og så bruker jeg karosserilim. Så den er limet nedi, så blir det forhåpentligvis litt stivere, og så slår det ikke seg så mye. Panseret her var ikke sånn kjempebra. Det var en del røst under kanten her. Og bolka her og der. Så om det ikke blir bra, så får jeg bare til et nytt panser. Ja. Eller har jeg gjort så mye. Jeg skal spakle på framfangeren her nå.
Det ble kjempespakling. Så trasig kom til inn her og slip. Tror det ble trasig å komme til å lakker opp under her. Ja, vi får prøve. Får blande på en klatt med spakel, og så se hvordan det går. Så må vi begynne å... Jeg har ikke meg av den, ja. Tror vi er lei. Det her var mye arbeid. Jeg må ha en spakling til her ennå. Her er det ganske jevnt, men her er det fortsatt ujevnt. Så må jeg slippe ferdig der. Men det må ha en... Jeg kan ikke bruke den vanlige slippeklossen, for den er for brei. Men det går bra. Om den her blir klar til grunning i dag, det vet jeg ikke. Vingen har ikke begynt å spakle på den ennå, jeg må bare slippe den. Luka og en par bulker, litt røst. Så jeg har ikke gjort så mye med den. Panseret. Det... Ja. Jeg vet ikke hvor mange som kommer til å legge merke til den når den er ferdig, at den har det her gitteret her, skal du si. Men det er en liten detalj, ja, som kanskje folk legger merke til. Framskjermene er tilpasset. Den som så verst ut, ble ikke så verst når jeg skrudde den fast der. Da kom den egentlig fint på plass her også. Det siste der justerer når du skrur den fast. Høgdemessig og sånn, så er den også fin. Den der er ikke noe bulker til, tror jeg. Så den bare matter vi og grunner. Den her er litt småbulker til. Men det er forholdsvis fort gjort. Jeg tror jeg rekker å gjøre det i dag. Panseret er noe flere bulker til, og røst på innsida, så jeg er litt usikker på hvor langt det kommer der. Speilet, ja. ACS-speil. Kjøpt i fjor sommer og knekt. Mangler en tuppen her, så den har jeg laget selv. Men jeg tror de ser ganske like ut. Kanskje ikke. Lik nok. Kanskje skulle vært litt mer ut. Litt vanskelig å si. Men samme, det er bra nok. Skulle bare ha en grei E6-3. Så får fortsette å slippe litt. Slippe det rundt bolkene på panseret, få spakla det. Det ja, ser jo sette vær. Unboxing her da. Den holderen til telefonen og mikrofonen ligger på alle her. Så jeg vet ikke hvordan lyden blir. Om man tar det fra AirPods eller om man tar det fra mikrofonen på telefonen. Men det får prøve. Juster det etterpå. Lyttemerke. Sånn er det. Hjelp det. Pass med sånn.
Da kan vi se på fort. Jeg bestilte da som sagt pasta til bakkelen og fersken da. Så er det pakket og laget. Så gjør det noen ting. Rundt det her armen og sinnarmen eller hva vi kaller det. Rundt den innpasningen. Litt opp. Den jeg hadde fra før, jeg vet ikke om du så det på videoen, men de er jo mye mindre. Det her tar ut et mye større område. Det er sikkert sterkere. Det gjør at det sikkert trenger det, men de to. Og så fremre traversfester. Kanskje man skal være på hva side, det husker jeg ikke, men den originale er jo bare en sånn liten flekk. Så her er det større område. Så er ikke så mye større, men det får sveise sånn fast og bankene så her og sånn, som at så forsterker jeg et større område det også. Da er de som vi så på videoen at det røstet hull i. Her, det er bare armen, svingarmen. Kanskje litt unødvendig med seg her da. Ikke hva sånn det blir. Sånn kanskje. Så da må overlappe ganske greit da, så er det egentlig sikkert ikke nødvendig med seg. Men det får vi se. Når jeg skal ha dem oppi, det er noen dører til. For å få på plass der da, så må du da kappe ut det originale selvfølgelig. Og bare for å dreie den her med, som en mal. Så skrur fast den her i den originale på bilen. Borer på alle sammen her, og så kan vi jo ut av den biten her. Så setter den oppi, og så den. Så, ja, så her skal jeg vise på videoen. Morgen, så det er noe på arbeid igjen. Og forhåpentligvis skal grunne resten av delen. Da vet jeg kom nå, så om noen uker så ser det sikkert at jeg monterer det her. Okay. Der står det noe som jeg aldri bruker. Så står det ikke ferdig, så jeg skulle ha brukt. Jalla simulator. Rigg. Hund.
Men vi tar den igjen på arbeid i morgen, tenker jeg. Slitt litt, og så grunner. Dag. Nå er jeg ikke helt sikker på hvor avsluttet den forrige videoen var. Men i helga så var det et sånn utrykningslag, så i går ble det ikke gjort så mye, og i dag har det gått sent. Matt over bakfangeren. Det er bare noen sånne små hakk. Matte skjermer. Og kanter og sånn på luka. Så er det klart til grunning. Og diffuseren på fangeren. Inni her så har jeg allerede grunnet speil, vinge, takvinge, klosser, framfanger, panser. Det ser ikke ut, men det går bra. Vi har sandpapir. Sånn helt jævlig ut nå. Det har mye sig. Og ikke ut da. Ja, det skal uansett slipes ved maks antall lag med grunninger. Det var dritt. Ja, samme her. Se her da. Jeg vet ikke om jeg ser det, men klossen koker. Vingen og koker som plasser. Så det må vi finne ut av sikkert. Men uansett, slipp ferdig resten av delen inn. Få ut de delene der. Og få på grunning på her, så jeg får tatt det unna. Sånn at det ikke står her når de begynner på arbeid i morgen. Og så får det stå med grunning litt mens jeg enten tar innvendig eller tar under neste helg. Så får jeg bare fortsette så jeg blir ferdig. Tar opp kameraet etterpå. Er du fornøyd? Grunnet bakfangeren der, for det er ikke festet på bilen. Panser var det jævla blankt da, vinge innom. Men grunnet, som de så på timelapsen, grillrammer skal byttes ut, og så er ikke grunnet tanklokket. Det eneste er igjen å grunne nå, da karosseri og utvendig deler egentlig. Ellers er alt nå da grunnet. Blir ikke lakkering med det første. Som du sikkert så i sted, så er et eller annet så plager vingen, så den må ta opp igjen, samt justere passformen litt bedre. Speilet så var delt i to nesten, så jeg har fikset. Det har jeg ikke filmet noe, men det har vært ganske bra. Det porer nest. Skjermen må selvfølgelig skrus fast da. Fangeren nå er mye slipping på. Det vises jo ikke så godt nå, men så er det veldig godt inn i boksen. Men først understell. Det er ikke understell. Under, bak. 16 forsterkninger og det. Det blir kanskje på neste, hvis du ikke finner på noe annet. Men avslutter videoen her. Takk for at du kikket på. Lik, kommenter, del. Hva farge skal vi ha?